Skal vi fortsette å be? Ja, Jesus, ditt navn er i sannhet det herligste som er uttalt på jord. Ditt navn være lovet og priset i all evighet for hva du har gjort for oss, Jesus. Vi lover og takker deg også i denne stund. Og vi ber om at du selv måtte åpenbare deg for hjertene våre, så vi kunne få se deg som Guds lam, som har båret all min synd. At dette bildet kunne prente seg inn i sjelen hos hver enkelt av oss. At det kunne bli til hjelp for oss i hverdagen, at vi kunne få se deg. Som det står i en sang, det er liv i å se på det Golgata kors. Ja, just nå er det liv og for deg. Hjelp at vi aldri måtte glemme hva det kostet deg, Jesus, å gå denne tunge gang til Golgata. Må du skape en gjenkjærlighet i våre hjerter, at vi blir bundet fast til deg, alltid, og at intet i denne verden skulle hindre oss i å nå målet en dag. Jesus, du som er synderes venn, må du ta hver enkelt av oss ved hånden og lede oss fram, sånn at vi kan nå hjem til himmelen. Vil du velsigne denne stunden for oss også, Jesus, og hjelpe oss til å få se deg i ordet, der hvor du åpenbarer deg for oss. Må du puste på ditt eget ord med din hellige ånd, så vi kunne få se og kjenne og ta imot. Signe du stønna i ditt eget navn. Amen. Vi skal lese dagens tekst fra Johannes 3. Og fra vers 16 til og med vers 21. Johannes 3, 16-21. I Jesu navn. For så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Den som tror på ham, blir ikke dømt. Den som ikke tror, er allerede dømt, fordi han har ikke trodd på Guds enbårne sønns navn. Og dette er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elsket mørket framfor lyset, for deres gjerninger var onde. For hver den som gjør det onde, hater lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gjerninger ikke skal bli refset. Men den som gjør sannheten, kommer til lyset, for at hans gjerninger kan bli åpenbart, for de er gjort i Gud. Amen. Det vi leste her nå, det er jo slutten av Jesus' samtale med Nikodemus. Det sto her i vers 1 i dette kapitlet at Nikodemus var en fariseer, en av rådsherrene. Tenk, han satt i det høye råd, og det var de som besluttet å korsfeste Jesus. Nikodemus var nok ikke enig i det, det er vi helt sikre på, men han var en av rådsherrene. Og tenk hva det kostet for Nikodemus å komme til Jesus, som var så foraktet av de fleste fariseere. Så kom han altså om natten. Han har nok skjønt, Nikodemus, at det var noe spesielt med Jesus. Men av menneskefrykt så kom han til Jesus om natten. Men Jesus, han tok imot ham.
Og for han støter jo ingen bort som kommer til han. Slik var han, og slik er han også i dag. Og først forklarer Jesus for Nikodemus hvor avgjørende det er for et menneske å bli født på ny for å komme inn i Guds rike. Han sier her i vers 3, uten at en blir født på ny, kan han ikke se Guds rike. Så ser vi at Nikodemus, han tenkte helt menneskelig om det. Han hadde mye kunnskap i Guds ord, men han forsto ikke det her. Og sånn er det med oss alle. Uten Guds ånd, så kan ingen forstå troens dype hemmeligheter. Men lykkelig var Nikodemus som hørte på Jesus med et lydhørt hjerte og en ydmyk ånd. Han var ikke for stor til å la seg belære av Jesus. Og vi ser videre at den nattlige samtalen fikk en avgjørende betydning senere i Nikodemus sitt liv. Det ser ut til at det ble et vendepunkt for ham. Og så dreier Jesus samtalen inn på Guds evige frelsesråd ved å vise tilbake til det som skjedde under ørkenvandringen. Når han sier her i vers 14, rett før teksten vi leste, liksom Moses opphøyet slangen i ørkenen, slik må menneskesønnen bli opphøyet, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Og etter at Jesus hadde sagt det, så hører vi ikke at Nikodemus sier noe mer i denne samtalen. Nå er det Jesus som overtar, og Nikodemus, han lytter. Og så kommer vi til vers 16 her, som er det første verset vi leste. For så har Gud elsket verden at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Og dette verset er jo med rette kalt den lille Bibel, for det inneholder jo hele Bibelens kjerne med få ord. Det handler om frelsesverket. Det beskriver både grunnen, Guds kjærlighet, og middelet, Jesus, hans sønn, hensikten for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, og måten vi kommer dit, og det er ved troen på ham. Alt er beskrevet her med én setning. Og Luther sa en gang at han skulle ønske dette ordet stod skrevet med gullbokstaver i hvert menneskehjerte. Dette Johannes 3,16. Og jeg leste en beretning en gang om en misjonær på Tahiti. Det fortelles at han var i samtale med en vakt hedning. Og denne hedningen, han spurte misjonæren, er det virkelig sant at Gud har gitt sin enbårne sønn for oss? Og da misjonæren svarte ja på dette spørsmålet, så utbrøt hedningen. Og en slik kjærlighet kan du snakke om uten tårer. En slik kjærlighet kan du snakke om uten tårer. Og nå spør jeg deg som er her i dag, forstår du denne Guds kjærlighet til deg? Forstår jeg det? For både du og jeg er innbefattet der. Også du var med i Guds tanke da han i sitt evige råd fattet beslutningen om å ofre Jesus, sin egen sønn på korset, som sonoffer for all verdens synd. Og det skildres så klart og gripende i mange av våre påskesalmer. Og da vil jeg gjerne sitere en sang på nummer 671. Det er jo en god påskesalme som beskriver denne ufattelige Jesu kjærlighet, 671. Naglet til et kors på jorden henger under vredens torden, himmelens Herre og Guds sønn. Selv den evig gode Fader ham i kvalene forlater,
hører taus hans angstbønn, og hvor engstet og bedrøvet, inntil døden høyt bedrøvet, er den ømme frelsers sjel. Vredens fulle beger drikke må han, skal han, ellers ikke blir hans frelseskalk min del. Hvem kan tenke på den smerte uten med et såret hjerte, om endog en synder led, men her led den evig høye, smelt mitt hjerte, gråt mitt øye, se, her lider hellighet. For all verdens syndebrøde ville verdens frelser bløde, tåle spott og sår og bånd, og til sist all livets kilde senket hodet mens han stille segnet og oppga sin ånd. Gode frelser, kan jeg tåle kraften av en guddomsstråle, og så send den fra deg ned. Tenn meg, at jeg må jeg arme, full av hellig ånd og varme, kjenne all din kjærlighet. Og la aldri noensinne korsets tre meg gå av minne, som deg frelsens fyrste bar, men la kors og død og smerte tale rope i mitt hjerte hva min frelse kostet har. Hjelp at jeg fra synden treder, og meg alltid varsom gleder, ved min salighet og fred. Kjøpt jeg ble, ditt navn skje ære, dyrekjøpt, og la det være varsel for meg hvert et sted. Ja, forsoner, la meg være, ofret deg til takk og ære, helliget ditt velbehag, sonet ved den død du døde, skal jeg deg frimodig møte på den siste store dag. Ja, når vi leser om Jesu lidelse og ser hva det kostet han å kjøpe deg og meg fri, så kan vi vel i sannhet spørre, som denne hedningen gjorde, kan jeg snakke om en slik kjærlighet uten tårer? Må ikke det gripe hjertet vårt? Det er et dyp av kjærlighet, som det står så fint beskrevet i Romerne kapittel 5, 8-10. Der leser vi: «Men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Hvor mye mer skal vi da, etter at vi er rettferdiggjort ved hans blod, ved ham bli frelst fra vreden? For ble vi forlikt med Gud ved hans sønns død da vi var fiender, skal vi så meget mer bli frelst ved hans liv etter at vi er blitt forlikt.» Og her trenger vi, som overalt ellers, at Guds ånd åpenbarer dette budskapet for oss. Tenk at himmelens Gud, den tre ganger hellige Gud, han har ikke tanker til ulykke med oss mennesker, men han har tanker til fred. Han vil at alle skal komme til tro og bli frelst. Det sto her i vers 16, «For så har Gud elsket verden.» Altså på den måten at han ga sin sønn. Og det var jo den eneste mulighet for deg og meg hvis vi skal komme til himmelen. Men vi lever i en tid i dag hvor denne Guds kjærlighet blir så misforstått og feiltolket at en kan bli redd. For i dag så snakker de fleste om Gud som en snill bestefar som glatter over synd og ser gjennom fingrene med våre svakheter. Men det sier ikke Bibelen. I dag sies det at Gud kan ikke kreve det umulige av oss. Men det er løgn, for Gud krever nettopp det umulige. Det står også veldig klart i Bibelen vår. Det som var umulig for mennesker, det gjorde Gud. Det er umulig. Bibelen, den viser oss en hellig og en nidkjær Gud som ikke tåler den minste synd. Og inn i himmelen der kommer bare den som er fullkommen, hellig og rein som Gud selv. Hør bare hva Herren sier i 3. Mosebok 19, 2.
Tal til hele Israels barns menighet og si til dem, dere skal være hellige, for jeg, Herren deres Gud, er hellig. Og disse alvorlige ordene i Bibelen, de kommer vi ikke forbi, enten vi vil eller ikke, de står der. Og slik er Gud. Jo, han krever det umulige av oss, nemlig at vi skal være hellige som Gud selv. Og så kan vi da si, ja, men da er det jo helt umulig. Hvem kan da bli frelst? Og det spurte også disiplene Jesus om en gang, da han snakket med den rike unge mann, og han gikk bedrøvet bort. Og da Jesus hadde sammenlignet hvor vanskelig det var for en rik å komme inn i Guds rike. Og så svarte Jesus, når de spurte, hvem kan da bli frelst? For mennesker er det umulig, men ikke for Gud. For Gud er allting mulig. Og når vi leser det, så føres tankene fort tilbake til Guds evige rådslutning, som vi kan lese om i Efeserbrevet, kapittel 1. Vi skal lese noen vers der fra Efeserbrevet 1, 3-11. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. For i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forutbestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus, etter sin frie viljes råd, til pris for sin nådes herlighet som han ga oss i den elskede. I ham har vi forløsningen ved hans blod, syndenes forlatelse, etter hans nådes rikdom. Denne nåde har han gitt oss i rikt mål, med all visdom og forstand, da han kunngjorde oss sin viljes mysterium, etter sitt frie råd som han forutfattet hos seg selv, om et frelseshushold i tidens fylde, og samle alt til ett i Kristus, både det som er i himmelen og det som er på jorden. I ham har vi også fått del i arven, etter at vi forut var bestemt til det, etter hans forsett som setter alt i verk etter sin viljes råd. Kan det sies noe klarere enn det som står her? Det sto at han har forutbestemt oss til å få barnekår hos seg. Og så har jeg streket under Bibelen min, ved Jesus Kristus. Og les dette første kapittelet i Efeserbrevet og grunn på det. Så får du se, det står så mange ganger i Kristus, i ham. Det er der hvor vi har vår frimodighet, og bare der. Og særlig vers 7 her, i ham har vi forløsningen ved hans blod, syndenes forlatelse, etter hans nådes rikdom. Her ligger evangeliet, i ham har vi, ikke skal få engang, vi har det allerede nå, vi som tror på Jesus. I ham har vi forløsningen ved hans blod, syndenes forlatelse, etter hans nådes rikdom. Og så står det til og med videre i vers 8, denne nåde har han gitt oss i rikt mål, med all visdom og forstand, da han kunngjorde oss sin viljes mysterium, etter sitt frie råd som han forutfattet hos seg selv. Det er denne Gud du og jeg har med å gjøre hver eneste dag. Ingen skal komme på dommens dag og si det nytter ikke for meg. Jo, det nytter for alle mennesker som tar imot Jesus og kommer til å tro på han. Men det var ingen annen mulighet. Gud, han måtte sende Jesus sin egen sønn og la ham sone straffen i vårt sted. Og Romerne 8:3 vitner jo nettopp om det, at det som Gud gjorde, det var noe som var umulig for oss. Og nå kan vi få lov å si til hverandre, veien oppad er fri. Jesus har åpnet den. Og det er påskens store budskap. Og dette lever den troende av hver eneste dag.
Han vet at i Jesus har han den rettferdighet som Gud krever. Det er der din og min trosvisshet ligger, i det Jesus har gjort. Det er der vi kan finne frelsesvisshet når vi kommer til leser om han i ordet, og får ta det til oss at tenk at han gjorde det også for meg. For i meg selv så er jeg og blir alltid en fortapt synder. Hver eneste dag så bærer jeg på det syndige kjødet her inne. Gamle Adam blir aldri kvitt. I meg selv er jeg en fortapt synder, men ved troen på Jesus så skal jeg få lov å tro at jeg overkles med Jesu rene drakt som han vant for meg på Golgata. Og da kan vi si samtidig synder og rettferdig. Mennesketanken forstår ikke dette, men sånn er det å være et Guds barn. Og hva står så tilbake for oss å gjøre? Og dette svarer også Bibelen klart på. Vi skal tro på ham. Det sto her i slutten av vers 16. Vær den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Og videre sto det i vers 18. Den som tror på ham, blir ikke dømt. Og så her har jeg lyst til å lese en sang fra sangboka på nummer 397. Hva troen er for noe. Det er som jeg sa første kvelden, at jeg synes sangboka er reine. Den blir for meg mange ganger en preken når jeg leser sangene. Og der står det i nummer 397. Å tro, det er å legge seg ned ved korsets fot, og begge armer strekke vår Herre Krist imot. Å tro, det er å slippe sin egen herlighet og fly til nådens klippe, til Jesu kjærlighet. Å tro, det er å bygge sitt liv på Herrens ord og søke fred og lykke kun der hvor Jesus bor. Å tro, det er å hvile på hans fullbrakte verk, mot døden kunne smile, i sorgen være sterk. Å tro, det er å takke, Guds vei er nådens vei, går titte opp ad bakke, Guds barn klager ei. Å tro, det er å tage sin frelser fast i hånd, og vandre alle dager, veiledet av hans ånd. Og så kan vi si så enkelt og så vanskelig. For du som jeg kjenner sikkert hvor lett vi har for å se inn i vårt eget hjerte. Og så finner vi så mye der inne. Ja, vi finner at det er bare elendighet i meg. Men det er sannheten om oss også det. Det sier Bibelen klart. Men det er ikke der vi skal hente vår frimodighet. Men vi skal få lov å se opp på han som henger på korset. Og tok all min synd. Han tok den, han bar dem som sin, og så får jeg del i alt det han har gjort. Så er det altså ikke noe annet det spørres etter fra Guds side enn dette ene. Lever du i troen på Guds sønn? Kan du svare ja på det? Så sier Jesus i Johannes 6 og vers 40. For dette er min fars vilje, at hver den som ser sønnen og tror på ham, skal ha evig liv, og jeg skal oppreise ham på den siste dag. Og et annet sted i 1. Johannes 5,12. Og dette er vitnesbyrdet, at Gud har gitt oss evig liv, og dette liv er i hans sønn. Den som har sønnen, har livet. Den som ikke har Guds sønn, har ikke livet. Og så bekreftes det ytterligere i neste vers i samme kapittel, vers 13. Dette har jeg skrevet til dere for at dere skal vite, og der har jeg streket under vite, at dere har evig liv, dere som tror på Guds sønns navn. Ser du, det er ikke noe usikkert det å få lov å leve med Jesus. Vi skal få lov å vite at vi er Guds barn i kraft av det Jesus har gjort for oss. Å, kjære venn, her ligger veien åpen også for deg og for meg. Jesus spør ikke etter kvalifikasjoner eller menneskelige prestasjoner. Det er ikke det som teller i Guds rike.
Nei, han spør kun om én ting. Han spør om du trenger en frelser. At om du er slik at du ikke kan klare deg uten Jesus. Han vil så gjerne komme inn til deg, du som ikke synes at du får til å være en kristen. I dag roper han, som han alltid gjør, kom til meg, alle som strever og har tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Og når vi får lov å se litt inn i hva Jesus har gjort for oss, og hva det kosta han å kjøpe oss fri, og hvordan Jesus sier, kom til bryllupet, alt er ferdig. Da blir det så vondt å tenke på at de fleste mennesker i dag lever uten Gud og uten håp i verden. Så kan vi spørre, hvorfor er det slik? Det svarer også Jesus på her i teksten vår i vers 19 og 20, hvor han sier, «Og dette er dommen at lyset er kommet til verden, og menneskene elsket mørket framfor lyset, for deres gjerninger var onde. For hver den som gjør det onde, hater lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gjerninger ikke skal bli refset.» Ja, Jesus, han er jo lyset, han er kommet til verden, men menneskene elsket mørket framfor lyset. Det står også et sted at han kom til sitt eget, men hans egne tok ikke imot ham. Og Jesus, han gråter nok over oss i dag, også vårt norske folk og land, som han gråt over Jerusalem den gang, da han så utover byen. Om du visste på denne din dag hva som tjener til din fred, men nå er du skjult for dine øyne. Og så er det ikke først og fremst vår synd som skiller oss fra Gud, men spørsmålet blir hva vi gjør med synden vår, om vi har kommet til en sann syndserkjennelse eller ikke. For hvis du vil skjule synden og unnskylde den, så lever du utenfor nåden. Men lever du i lyset med din synd, og må til Jesus med den når du kjenner at du har falt igjen og igjen. Det blir en lengsel etter Jesus i hjertet ditt. Da skal du få lov å komme og ta imot syndenes forlatelse. Du skal finne frelseren, og du skal få hvile hos ham. Det sier han selv med klare ord i Johannes 6, 37. Den som kommer til meg, vil jeg slett ikke støte ut. Og denne hvilen hos Jesus, den kan du oppleve selv om det stormer aldri så mye rundt deg. Vi lever i en veldig urolig tid da, og vi synes det blir trangere og trangere, og det gjør det for Guds barn. Men Jesus er og blir den samme. Hos Jesus, der er det ingen timebestilling. Der kan du komme når som helst, alle tider på døgnet. Du kan komme med alt, alt det som ligger der på hjertet, alt det du tenker på, alt det du bekymrer deg for. Vi ser det klart når vi leser avskjedstalen som har vært innom de forrige møtene i Johannes 14, 15 og 16 og Jesu ypperste prestelige bønn i kapittel 17. Så ser vi det klart, den omsorgen Jesus har for sine venner og for sine skrøpelige venner. Ja, og den samme omsorgen har han for deg og meg da. Og når vi snakker om hvilen hos Jesus, så er det den freden som han snakker om i avskjedstalen i Johannes 14, vers 27. Der sier Jesus, «Fred etterlater jeg dere.» Min fred gir jeg dere, ikke som verden gir, gir jeg dere. La ikke deres hjerte forferdes, frykt ikke. Det er noen ord som vi skulle merke oss. Jesus snakker om fred, og så opplever vi en verden full av ufred. Men det er ikke den freden han snakker om. Min fred gir jeg dere, ikke som verden gir, gir jeg dere. Det er fred med Gud, som han vant for oss på Golgata. Det er den han vil gi oss. Og den får vi når vi tar imot Jesus i tro, og bare da. For det er han som er vår fred. Og da kan vi eie den freden i samvittigheten,
Selv om vi kjenner det stormer aldri så mye rundt oss, og mange bekymringer velter inn over oss, hvordan vil fremtiden bli, hvordan vil det klare å komme gjennom denne verden, og så videre og så videre. Og ikke minst når vi tenker på den kommende slekt, barna våre, barnebarna våre. Gud er og blir den samme i dag og til evig tid. Han har ikke forandret seg. Men uten Jesus så er det ikke noe håp. Og derfor så finnes det, eller blir det alltid for alle mennesker et enten eller. Innenfor eller utenfor, hvor skal du stå en gang? Det er som vi leste i 1. Johannes brev. Den som har sønnen, har livet. Den som ikke har Guds sønn, har ikke livet. Ser du hvor klart Guds ord taler? Og må Gud bevare oss fra selvbedraget og hjelpe oss til å leve i lyset med vårt liv hver eneste dag. Satan, han vil forsøke å gjøre det så vanskelig for oss mennesker. Men Jesus, han vil at vi skal få lov å se det helt enkelt, sånn som det står i ordet. Ja, han sier selv at veien den er lagt så lavt at den ikke dåren skal fare vill. Nei, det finnes ikke et menneske som på dommens dag skal komme og si at det nytter ikke for meg. Det kunne nok nytte for andre, men ikke for meg. Jo, det nytter for hvert eneste menneske som kommer til Jesus. For han sa det jo som jeg leste, den som kommer til meg vil jeg ingenlunde støte ut. Men så er det så avgjørende for hver enkelt av oss at vi blir i Guds ord, som jeg snakket om tidligere kveldene her. For det står jo i Romerne 10 og vers 17, så kommer da troen av forkynnelsen som en hører. Og forkynnelsen som en hører kommer ved Kristi ord. Det er der hemmeligheten ligger. Du må høre ordet, du må lese ordet, ordet om Jesus. Det er han som er ordet. Når du leser i Bibelen din, så leser du om Jesus. Han åpenbarer seg gjennom sitt eget ord. Og det er Den hellige ånds gjerning som jeg samler om i pinsa. Han skal få ta av mitt og forkynne det for dere, sa Jesus. Han skal herliggjøre meg. Og så skal vi få lov å be at Gud må bevare oss hver eneste dag. Jeg synes det formes så fint i Davids bønn i Salme 139 og vers 23-24. Der sier David, om det kunne være vår daglige bønn også. Ransak meg, Gud, og kjenn mitt hjerte. Prøv meg og kjenn mine mangfoldige tanker. Se om jeg er på fortapelsens vei, og led meg på evighetens vei. Og så skal du vite ut ifra Guds ord at er dette ditt hjertes oppriktige bønn, ja, så kan du være viss på at Herren vil lede deg trygt hjem. Han står ved sitt ord, i går, i dag og til evig tid. Han sier et sted, jeg, Herren, har ikke forandret meg. Og det er så godt å tenke på i den urolige tida vi lever, sånn kjenner hvertfall jeg det. Jeg, Herren, har ikke forandret meg. Så skal du få lov å stole på løftene, regne med dem. Og på Jesu regning skal du få lov å komme hjem til himmelen en dag. Du som blir værende i troen på han. Selv om du kjenner deg som en mislykka kristen, og du synes det går så dårlig i ditt kristenliv, så er det et spørsmål, hva gjør du med det? Du skal få lov å fortelle det til Jesus. Han står der og venter på deg, og han støter deg ikke ut. Helt til slutt så vil jeg sitere enda en sang, og det er sangen på 334. Hvor finner vel hjertet sin saligste ro hos Jesus, bare hos Jesus? Hvor finnes urokkelig grunn for min tro hos Jesus, bare hos Jesus? Hos Jesus, hos Jesus, der trives min sjel så usigelig vel. Det kan ei forklares, det kan blott erfares, hvor salig det er hos Jesus.
Hvor finnes vel hvile når sjelen er trett? Hos Jesus, bare hos Jesus. Hvor finnes den kraft som gjør vandringen lett? Hos Jesus, bare hos Jesus. Hvor samles de gjenløste skarer en gang? Hos Jesus, hjemme hos Jesus. Hvor skal vi oss fryde en evighet lang? Hos Jesus, hjemme hos Jesus. Hos Jesus, hos Jesus, der trives min sjel så usigelig vel. Det kan ei forklares, det kan blott erfares, hvor salig det er hos Jesus. Takk, kjære Jesus, for at vi har dette tilfluktssted. Takk for at vi får lov å komme til deg på nytt og på nytt. Takk for at du er den samme i går, i dag og til evig tid. Takk for ordet ditt, Jesus. Takk for Golgata. Takk for syndenes forlatelse. Nå ber jeg for oss som er samlet her, at vi må holde fast ved ditt ord i liv og i død. Amen.